Hallo, hola amigos, det ser jo ut å bli en helt nydelig dag i Merida dette. Vi hadde nettopp en hetebølge, men den har jo gått over, så nå har vi noen dager med nydelige temperaturer i vente, 34 grader. Men så skal det komme en mini-hetebølge som starter på søndag. Det kunne vi jo for så vidt godt vært foruten da. Men vi overlever. Stavanger også har fått brukbart vær. Men det er ikke mer enn 17 grader der. Og det vet jeg at det i Stavanger så føles det ikke så verst. Jeg kan bare ikke forstå hvordan 17 grader kan føles godt noe sted. Altså hadde det vært 17 grader her, så hadde det vært på med lange bukser, og man hadde virkelig frøse. Men i Stavanger, der tror jeg de går i shorts nå, i sine 17 grader. Skal vi se et lite klipp etter langtidsvarslet? Ja, du får ikke se noen i shorts, altså, for det er tidlig på morgenen det klippet fra Stavanger. Ja, 34 grader de tre nærmeste dagene er jo bare nydelig. Så skal det bli litt varmere, og det trenger ikke bli for vår del. Den varmen kunne godt ha havnet i Stavanger. Nå er det jo ganske bra vær i Stavanger da, men 17 grader, det kunne godt vært 25 i alle fall, i det minste. Ja, Stavanger er et nydelig sted, det er det ingen tvil om. Your friend in Norway. Problemet er bare at det er så fint vær som det har vært de siste dagene i Stavanger, er det vanligvis aldri der. Det skjer av og til i august etter at skolen har startet. Helt typisk det. Disse bildene her er fra Merida i går. Det var ganske fint det også. Det var den første kjølige dagen vi hadde. Godt med litt. Åse Kleveland fikk en sånn fiks idé. Sa at nå skal det kun være en lokal-TV i hver region. Jeg virkelig drømmer om den dagen vi får ytringsfrihet i Norge.